Hallo, hallo, det er en av deg, Sio, og velkommen til luke nummer 18 av julekalenderen. Jeg har bygd en skøytebane, yay! Han er ikke ferdig, han er langt ifra ferdig, men det er en begynnelse på en skøytebane. Jeg tenkte, nå skal vi prøve å få inn litt sånn julefeeling her, så jeg har en liten idé. Jeg vil lage en nisse i sammen med denne her skøytebanen her, på en litt rar måte. Jeg håper det vil se greit ut. Men først så må vi lage en inngang, et inngangsparti. Jeg tror det skal være midten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, det er midten. Ok, så vi skal ha et inngangsparti her inn til skøytebanen. Cirka der. Ok, og så skal vi gjøre litt andre ting også. Men først så skal jeg faktisk hente noen saplings. Jeg skal ha oaksaplings. Og så skal jeg plante en masse oaksaplings rundt om her, faktisk. På grunn av at jeg ser for meg at det kunne vært litt koselig med en liten skog her. På siden av denne her skøytebanen, så vi får litt... litt juletrær og litt tømmer. Rett og slett. Sånn! Det tror jeg blir bra. Oi, der hakket det litt. Og så kan vi jo... kanskje ta det litt kort over her, og da blir det nok et lite hus her eller noe sånt, tenker jeg. Det er flere som spurte om vi kan lage en butikk, eller en form for butikk, og det kunne vært litt stilig. Jeg har lagt en lite bu her, med et eller annet, som selger et eller annet julemat eller noe sånt, kanskje? Jeg vet ikke. Ok, et inngangsparti. Jeg har ingen anelse om hva jeg skal lage. Jeg vil hente de blokkene jeg ser for meg i hvert fall. Det blir den, og muligens den. Og så blir det selvfølgelig de trappene der, og så kan jeg godta deg. Yes. Ok. Og sånn, tok ikke jeg... jeg mente på at jeg tok deg også, da. Sånn. Ok. Ok, skal vi se. Jeg ser for meg at vi lager bare et eller annet sånn halvtak-greier, så kommer vi ut her. Og sånn, det ble feil. Skal til her. Sånn, kanskje. Litt høyere. Og så kan vi kjøre det her. Sånn. Det skal være veldig, veldig simpelt dette her. Det skal ikke være noe sånn avansert opplegg. Noe sånn som dette her ser jeg for meg. Skal vi se. Hvordan vil det se ut med trappen og sånn her da? Skal vi se. Nei, det ble for høyt. Vi skal gjøre det sånn. Og så sånn. Det skal være et veldig, veldig simpelt inngangsparti. Det skal ikke være noe sånn avansert greie av dette her. Ja, det ser greit ut. Det ser greit ut. Så må jeg bare tette igjen her, og jeg tror bare jeg skal ha rett og slett flatt her. Ikke noe vits å gjøre det for avansert. Det er masse dyr som har gått og spasert opp i isen her. Jeg tror de liker seg der. Det er en liten Gerald her som ligger og skøyter rundt. Og koser seg. Ok. Så her har vi en begynnelse på et inngangsparti. Jeg tror faktisk ikke jeg skal gjøre så mye mer enn dette her. Vi skal få inn litt sånn gjerder og litt sånne ting. Der og... ikke der, men der. Og så må vi selvfølgelig litt... ned, hva heter det? Cobblestone. Så at vi får veien. Som skal gå cirka her, tenker jeg. Sånn, sånn. Der, der. Hei, sånn, Gerald. Ja da, du måtte hoppe ned i akkurat der. Kom de vekk. Kom de vekk. Ja, kom. Sånn, ja. Nei, kom de vekk. Sånn. Oh, wow. Ok. Jeg tror ikke vi skal gjøre så mye mer. Vi må vel kanskje få opp litt lys og sånn. Litt lys der, litt lys der, kanskje. Sånn. Ja, det er greit det. Det skal ikke være noe mer enn dette. Det er en sånn gratis skøytebane, så det er ikke noe sånn at de må betale i billettluke eller noe sånt. Det er bare å gå rett inn og kose deg på isen. Enkelt og greit. Lurer litt på om vi skal gjøre det sånn som dette her på denne siden. Ja da, det er flott det.
Det er flott. Veldig enkelt og simpelt, men flott, synes jeg. Ok, så skal vi lage en nisse, faktisk. Så jeg trenger en blokk som er mest mulig hudfarget. Og det har jeg funnet ut er ikke så lett i denne texturepakken her. Orange wool blir for drøyt, pink wool. Det går jo an å lage en veldig rosa nisse da. Ok, det er kanskje ikke helt hudfarget. Det var kanskje litt drøyt rosa. Red sand har vi jo. Men den vil dette ned, så det kan jeg få litt problemer med. Vi har smooth sandstone, den går det jo an å bruke. Og vi har vanlig sandstone. Jeg tror faktisk jeg skal gå for vanlig sandstone. Ok, så det jeg ser for meg er at det skal være et nissehov i enden her, rett og slett. Og så enkelt er det. 1, 2, 3, 4, jeg tror det er, skal vi se. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Der har vi bredden vi skal ha. Og så skal vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, sånn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, jep. Og så skal vi gå over sånn, og så skal vi gå opp her, sånn. Og så skal vi ta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bak. Så det blir rett og slett en firkant som er 8 ganger 8. Ganger 8. Sånn, og så skal vi bygge den opp der. Ups, det var litt for langt. Sånn, ok. Og så må vi ta over her bak sånn. Og så kan jeg for så vidt bare tette igjen denne her. Vi skal fikse alt dette her med jord og sånn her etterpå. Jeg vil bare tette denne igjen. Sånn. Det blir litt grann rart med de blokkene her, men vi prøver. Jeg tror det kommer til å bli til en nisse dette her til slutt. Jeg håper det. Hvis ikke så har vi et problem med å få jula-feeling inn på det kartet her, hvis ikke jeg får til en nisse. Skal vi se sånn. Jeg snakket jo om å ha en nissestatue, men jeg fant ut at vi tar og bygger det inn i skøytebanen heller. Det tror jeg kan bli litt stilig. Så jeg håper dette her vil fungere nå. Sånn. Fronten skal jeg ikke tette igjen, for der skal vi begynne å lage et ansikt, rett og slett. Sånn. Ok. Da skal vi sette i gang. Da tror jeg vi skal gå et hakk ned sånn, og så må vi hente blå øyer. Jeg vil han skal lyse blå øyer. Et øye der, og et øye der. Og så vil jeg da skal være hvit ull, som skal være der og der, sånn. Så skal det være hud imellom der. Skal vi se, toggle, downfall, sånn. Ok, og så skal det være hud under her igjen. Og så må det jo være litt sånn bart og sånn, så jeg lurer faktisk på om vi bare kan tette igjen her. Først og fremst i hvert fall, og så kan vi liksom få inn en munn her, kanskje. Den tror jeg bare jeg vil lage i black wool. Sånn. Begynner å nærme oss noe nå. Så må vi gi han liksom litt sånn bart og sånne ting. Dette blir bra. Dette blir kult. Skal vi se. Du må se om jeg får til dette her. Han må jo ha litt skjegg, ikke sant? Litt skjegg sånn som dette her, tenker jeg. Sånn. Det begynner å nærme seg en nisse nå, synes jeg. Hva faen? Nå er sånn, halsen min er ikke helt, helt med i dag, tydeligvis. Ok. Ok, det ble kanskje litt sånn rart skjevt. Jeg vil liksom ikke at det skal være perfekt. Det går jo an å slå vekk den, men jeg føler det blir litt for perfekt da. Så jeg vil liksom ha det at det henger litt grann skjevt i hvert fall. Ok, og så på toppen her, så blir det jo da selvfølgelig denne her, hva skal man si, kvite greiene som går rundt julehatten, eller nissehatten, nisselua. Sånn. Dette her blir bra. Dette blir bra. Ok, og så må jo skjegget selvfølgelig oppover på siden her også. Cirka sånn.
Så da har vi 1, 2, 3 der, og 4 der, ok. Jeg måtte bare dobbeltsjekke, så da blir det sånn, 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 3 der, og sånn. Er ikke likt på begge sider nå? Jo da, det stemmer bra, ok. Vi kan faktisk hive inn en der også, så blir det litt mer fyldig, ok. Så allerede nå synes jeg det begynner å bli litt julefeeling her. Nå begynner vi å se en nisse, sakte men sikkert der. Vi må ha rød øl, og så skal vi da begynne å lage hatten. Og det er dette jeg har grua meg litt til, for dette kan bli litt vanskelig. Vi skal i hvert fall ha en rems rundt, sånn som dette her. Sånn. Og så må denne hua her begynne å gå oppover. Og jeg tror den skal... Skal vi se hva vei skal den hua henge? Skal den veien, eller skal vi henge den veien? Jeg tror jeg vil hun skal henge den veien, faktisk. Så, ok, så da skal vi prøve å la hun sige litt over mot høyre siden her. Venstre fornissen. Sånn. Der, og så tar man enda lengre over sånn. Vi kan faktisk gå et hakk inn, kanskje, her. Sånn. Jeg må liksom bare få på plass basicen først, og så må jeg heller begynne å altså, rette på hodet, og så få den litt mer sånn som jeg ser for meg. Begynner å komme inn på noe her nå, tror jeg. Vi kan godt kanskje dra den litt bak. Sånn, kanskje. Ok. Så gjør vi noe sånn som dette her. Så må vi bare se hvordan det ser ut. Ja, det ser forsovet greit ut. Det ser sånn halvveis greit ut. Så kan vi gjøre sånn. Hodet litt lengre ut denne veien. Sånn, der, og der, så er det på tide å ta en ny sjekk igjen. Ja, det ser greit ut. Det ser greit ut. Så blir det vanskelige delen, og det får denne her at det henger litt over her, så jeg tror jeg vil gjøre noe sånn. Og så gjør jeg sånn. Så skal vi ta denne ut sånn. Ish. Jeg vet ikke om jeg er inn på noe her nå, men det er noe sånn ish. Skal vi se. Åja, det blir bra dette. Det ser ut som en nisse, folkens. Ok, og så må vi jo selvfølgelig da ha denne her hvite dotten på enden. Og den tror jeg skal bare lage sånn som dette her. Skal vi kjøre sånn. Der. Og der. Sånn. Og så der under, og sånn. Og sånn, ok. Se nå. Nå har vi fått en nisse på plass, folkens. Nå begynner det å bli litt julefeeling her. Så nå har de en sånn koselig nisse de kan ligge og skjøyte rundt her når de er inne på skjøytebanen. Jeg er ikke fornøyd med denne her. Jeg kunne brukt mye mer tid på han og fått han til å se mye bedre ut, tror jeg. Jeg likte han ikke fra denne siden. Det så litt sånn rart ut fra denne siden, faktisk. Men det er noe så. Skal vi se. Jeg kan faktisk ta og slå vekk litt her og gjøre sånn. Så kan vi gjøre sånn, og ta av litt av formen, av den der, hva skal vi si, den firkante formen, prøve å ta av litt der. Jeg lurer faktisk på om vi kan slå vekk den nå. Sånn, kanskje. Ja, det ser litt bedre ut. Men det er en ting som mangler. Jeg må jo også ha litt hår bak her, ikke sant? Han har jo masse kvitt hår, nissen. Så vi må gi han litt sånn nakke av hår. Sånn. Cirka sånn. Det ser helt greit ut. Jeg tror
tror ikke vi skal gjøre så mye mer ut av det. Jeg må ikke overkille dette her. Jeg vil si vi er fornøyd med den. Nå har vi fått en liten nisse på plass. Litt mer julefeeling nå. Jeg ser vi kan plante litt mer saplings. Vi kan godt få opp en sapling her og litt bakover her. Kanskje skjule det som ikke ser så ekstremt bra ut på denne nissen. Det er litt sånn triks det i Minecraft, å bruke liksom litt landskap og naturen til å skjule litt av det som du ikke er helt fornøyd med, for å si det sånn. Det tror jeg vil bli bra når det begynner å vokse opp der nå. Skogen vokser veldig fort her, tydeligvis. Og så kan vi vel få til noe lys rundt hele skøytebanen, kanskje. Der, og så tar vi nummer 3 og nummer 3 og 1, 2, 3 og der. Ok, hvordan blir det her nå da? Det blir noe rart med det lyset her nå, men det er noe så. Jeg har et system, men det er kanskje ikke det mest symmetriske systemet. Sånn, og så der. Så skal det være lys under der, men der er skjegget til nissen i veien. Skal vi se, 1, 2, 3. Der, og 1, 2, 3. Jeg lurer på om jeg gjorde feil. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Neida, det stemmer det. Ok. Og så 1, 2, 3. Da har vi fått litt lys rundt, så det er greit. Ok, vi har et stort problem. Det ser ut som isen smelter av faklene. wow. Går det an å slå av at isen smelter? Det ser ikke sånn ut. Ok, så da kan vi ikke ha fakler på den måten. Da må vi finne en annen løsning på lys. Men det er greit, det skal jeg finne ut av. Det skal jeg finne ut av. Sånn, sånn. Der. Oi, da slo jeg feil. Sånn, du skal vekk. Du skal vekk, og du skal vekk. Du skal vekk, der skal det være gras. Den må vekk, og den må vekk, og den må vekk. Ok, vil det smelte ned forbi den fakkelen nå? Ja, det gjør det. Selvfølgelig gjør det det. Så da må vi legge is ned i sånn igjen. Jeg er egentlig glad det var faklene som smelter isen nå, at det ikke var biomen, for jeg er ikke i snowbiom, så det hadde vært litt krise, hvis det hadde, alt hadde begynt å smelte her nå. Ok. Vi kan nå ta oss og punta litt her, kanskje, med litt sånn grønt og sånn, og få litt julefeeling inn her også. Nå vil jeg bare liksom stille meg litt mer inn mot byen her, og så bare se litt rundt meg. Se her, nå har vi en nisse på plass, så nå begynner det liksom å bli litt koseligere her. Og det er mer som må gjøres, det er mye mer som må gjøres. Vi må få inn mer julefeeling. Litt snø, juletreet kommer til å hjelpe veldig på, julestolpene og sånn, så dette blir bra. Ok, det blir ikke noe gave i denne episoden, folkens, men fra og med neste episode så blir det gaver helt frem til jul, og det inkluderer jo en større gave på julaften selvfølgelig, så følg med, folkens. Ikke glem å abonner, ikke glem å trykke like, sleng gjerne kommentarer om dere har tips på hvordan jeg kan få inn mer julestemning her. Det trenger jeg desperat, så skriv gjerne inn tips i kommentarer. Så ses vi i neste episode, folkens. God jul! Husk å vise din støtte ved å trykke like eller abonner.